en fin idé. Jo, for Lea litt på linja. Da begynner det å bli bra. All right. Da er vi redo. Hva synes du om bilbestillingen som er her i dag? Veldig flott, veldig flott. Det er veldig kjekt de tar vare på de gamle bilerne. Har du noe selv, kanskje? Ikke nå lenger. Men du har hatt? Jeg har hatt i ungdommen, ja. Det har jeg, men dessverre jeg har det ikke lenger. Ja vel, da står jeg her med to bananer. Kan dere fortelle litt om hva dere gjør i dag? Vi er for Fairtrade. Det er sånn rettferdig merke, så vi utfordrer alle til å kjøpe det. Det er sant. Ganske bra, så vi deler ut bananer, for det er hva det er noe så. Vi løste det dette, men jeg husker ikke. Og antrekk, for dere må ha oppmerksomhet på de. Ja, det er lenge siden jeg har sånn. Hvor lenge skal dere klede sånn i dag? Vi skal stå sånn 2 timer. Så de som er bak der, de har stått der i 2 timer før oss. Er det varmt? Ja. Ganske varmt. Og største andre gang reklamerer for klubben og for mer interessert folk i paintball. Hvordan har det vært så langt da? Er det mange som kommer innom? Ja, det har vært noen som har vært på og av, men da, det er noen som kommer og ser. Men det er ikke kjedelig å stå her hele dagen, da? Nei, vi får drive tider med forskjellig ting. Da står du her på strandedagen, og hva er det du holder på med for noe? Her serverer jeg nystekt lapper, kaffe, litt brus, sammen med lynlotteri i regi Tau Skulekorps. Det er første året vi er på stand på strandedagen, forhåpentligvis ikke siste året. Har det gått bra, da? Til nå så har det gått veldig bra, det må jeg si. Responsen, jeg begynte å svage inne med husveggen, men jeg har trekt meg ut når damene kom, for de syntes det var så kjølikt. Da fangte vi mer av folk også. Så, erfaring. Jeg håper det at i løpet av dagen, så blir det kvitt all røro. Nei, ja, jeg har i lommen. Du er her på strandedagen i dag, og hva synes du er så langt? Det er kjempekjekt. Veldig heldig med vær og sånn. Det er jo, kunne ikke vært bedre. Hva har dere gjort på da? Noe forløpig til i dag har vi ikke gjort så mye annet enn å være her, men vi skal jo ned på Tivoli og sånn forskjellig. Og da er du her med ungene og spiser grillspyd og koser da? Ja. Det er helt klart. Hva er så sungene da? Nå er hun stor koser seg. Masse folk og mye som skjer.